ankomsten, og så vil jeg takke for det, at vi har vært kommet hit. Vi har gledet, vi har gledet oss over at vi skal komme hit i kveld. Ja, vi har gledet oss også. Ja, og da er dette, har jeg overlatt dette her til den hellige ånd. Amen. Han, det er han som er underviseren, jeg er bare et talerør, men det er jo greit med et rør da. Ja. Da vil jeg lese Jesu navn, ifra Paulus første brev til Korinterne. Det er andre kapittel, og så er det 1, 2, 3, 4, 5. Og jeg, da jeg kom til dere, brødre, kom jeg ikke med mesterskap i tale eller i visdom. Nei. Og forkynne dere Guds vitnesbyrd. For jeg vil ikke vite noe annet iblant dere, uten Jesus Kristus og han korsfest. Amen. Og jeg var hos dere i skrøpelighet og frykt og meget beven. Og min tale og min forkynnelse var ikke med visdom overtalende ord, men ånds og kraftstyr. Halleluja. Etter at ånden er falt, og etter vi har blitt frelst, så har vi jo den hellige ånd på innsiden. Han bor i vårt indre. Ja, det er et vitnesbyrd på at du har gått over ifra døden og til livet. Amen. Ifra Satans makt og til Gud. Amen. Og derfor så er det en frukt av Golgata-verket at vi er her i kveld. Ja, det er at han døde til fastsatt tid for oss, står det, mens vi enda var syndere. Ja. Og derfor så er det så herlig å være samlet i dette velsignede og herlige navnet. Ja, okay. Halleluja. Nei, men det står i Guds ord, det står i Esaias, at det alle, vi skal alle være lært av Herren. Ja. Og du vet det, da vi gikk på skolen, og vi levde i denne profane undervisning, ja, jeg synes personlig, for å være ærlig, så var det slit. Ja. Det var vanskelig. Ja. Noen var flinkere enn andre, og noen hadde veldig vanskelig for å følge med. Og så var det veldig viktig hvor du kom ifra. Ja. Ja. At det var et veldig sånn rikt og fint hjem. Ja. Som du kom ifra. Men der kom ikke jeg ifra. Nei. Men. Nå er jeg her. Halleluja. Nå er det. Nå er jeg. Har jeg vært frelst i 59 år. Kjære Jesus. Og det har holdt. Men det er for at Herren har tatt seg av meg. Ja. Ja. Jeg har fått lov å gå i åndens skole og lære mer dag for dag. Og derfor har jeg, Herren har døpt meg i den hellige ånd og ild. Og derfor så har jeg kjent at det brenner i mitt bryst over at den ånden har flyttet inn. Derfor så er det fest i sjel og sinn når vi har vært i frelst. Vi skal ikke frykte for at vi ikke skal komme til himmelen. Nei, halleluja, for den hellige ånd, han bor jo her, og det står i Guds ord, det er i håpet, sier Guds ord, at vi er frelst. Det er derfor vi er her, for det er vår tro, sier Guds ord, som har seiret over verden. Og derfor så er vi her. Ja. Vi må ikke tro at om du har dine kjødelige problemer, så skal du ikke komme til himmelen for deg om du er frelst. Men slik er det ikke. Nei. For når Kristus kommer på lufthimmelen, da henter han dem som venter på ham, og så venter han på dem som har den hellige ånd. For det er i håpet, står det. Vi er frelst. Halleluja! Derfor kjenner vi det. At vi er på den gjenløses vei. Vi vandrer, sitter ikke i spottere sete og vandrer ikke lenge på ugullige svein. Nei, nå har Kristus
oppstått til vår rettferdighet. Nå har vi flyttet inn, står det, i frihetens ukomne lov. Nå har vi kommet til Golgata. Nå har vi kommet til rette stedet for synden. Synden, den ble sonet, og gjelden, den er betalt. Og derfor så er vi frelst, og det er vi for evig. Men vi må ha vilje til å være frelst. Slik er det med meg og det. Ja, det har vært i bølger og daler. Men halleluja, han er jo nede i dalen nå, jo. Han er ikke bare der på Taborsøyden. Nei, han er nede der, og så sent av sine får. Åsten de har det, vet du. Men han gir dem, for at det er vi som er frelst, og har vi fått den himmelske kammertonen inn i våre. Og vi kjenner hvem vi tilhører. Og slik er det med Kristus, og vi kjenner hans røsten. Ja. Er det nettopp det? Derfor så kjenner vi det her i kveld, at det er kraft i Jesus år og bønn. Ja. Den nye skapning, den var allerede ble født på Golgata her. Ja. Og da står det, etter det så står det at det, så er det ingen fordømmelse, sier Romerne 8:1. For den som er i Kristus Jesus. For det står at det livets ånds lov har i Kristus frigjort oss, står det, fra syndens og dødens lov. Ja. Og nå er vi satt med ham, sier Guds ord, i det himmelske. Ja. For han satte seg ved Guds høyre hånd. Ja. Og der har nå vi fått en hvilende stilling. Halleluja. Amen. Vi har fått en hvilende stilling i Kristus. For det står, det var en i menighet et stand som klaga til at pastoren og syntes det var så slitsomt å være frelst. Ja, men nå står det, sa pastoren, at det, i min bibel, at det Kristus, når han for opp til himmelen, så satt han seg ved Guds høyre hånd. Ja, men da kan vel jeg sette meg, og da sa kjæringa. Ja, da så jeg det. Ja. Men jeg er glad for det her i kveld, at jeg kan få være meg selv. Ja. Jeg skal ikke gjøre alt mulig, og ha nerver og slite på alle måter. Nei. Men nå har jo livet passert mange ganger. Jeg har fått, ja, halleluja, jeg har snart fått leve i 77 år. Ja. Men Gud, han er trofast, som har kommet oss. Han skal fullføre den gjerne i oss. Det er ikke du, men du må ha vilja til å la den fullføre. Ja, amen. Du må legge hele din vilje i hans vilje. Og da blir det seier. Ja. Men nå er det ikke lenger, nå vi trenger ikke noe mer offer for synd. For Kristus, han betaler jo hele regningen. Det er jo ikke noe, du får ikke noe krav på noe restgjeld for disse ting du har gjort. Nei, det dekker hele verden. Det hele globale verden dekker Guds evangelium. Det glade budskap. Men nå er det med å gjøre at vi går i åndens skole og blir dannet og formet for himmelen, og så at vi har noe å bringe våre medmennesker. Vi er ikke, det er ikke nok med at den har gode talegaver, men vi må ha den hellige ånds kraft og kjenne Gud, at det er sprut, Jesus, når vi er på talerstolen. Og kjenne det at det er ikke for, det er ikke for ingenting at vi er her i kveld. Nei, det er en veldig overveldende glede og et stort privilegium å være her i kveld. Det største av alt å være frelst, det er det høyeste privilegium under denne Jesus. Amen. Ja. Så jeg er så glad for alle de som har gått forut og kommet til målet for sin tro, himmelen. Ja, og det vil jeg si. Men jeg vil si, jeg har det bra. Jeg har det godt. Denne jordiske hytten, den er jo med, og han hellige ånd, han er jo med og backer meg opp, så jeg ikke skal miste motet. Nei, men det må gjøre at vi forkynner Guds ord, venner. For nå har det vært en tendens i tiden at de skal gjøre en sånn vri, og de kommer det menneskelige, det profane kommer inn, og da kobler de ut mer og mer av skriften. Ja, sant. Men det kan vi ikke godta. Vi kan ikke gjøre oss delaktig. Vi vet akkurat hvordan det skal være. Guds menighet. Og vi vet hvordan vi skal være. For ånden står det i Guds ord.
Han minner oss om alle ting. Åtte vi skal gjøre og ikke skal gjøre. At vi skal være hyggelige mot våre medmennesker, både de som hører Herren til og de andre. Ja. For vi skal ikke si noe til noen om hvem det er. Noe som stikker dem i hjertet, som gjør vondt. Nei, da er du ikke på Guds side. Nei, da er du ikke drevet av ånden. Nei, men gjør du det gode, da blir det seier i ditt liv, og du skal få kjenne at det da blir det seier på din vandring. Så lenge heretter så ser vi fram til målet for vår frelse som er himmelen. Men det hjelper ikke hva mye du har oppe i denne herreknotten her, hvis, og mye visdom og mye kunnskap, hvis du ikke har det nedi her. Nei, sant. For ånden, det er Guds visdom, vet du. Han serverer oss alle ting. Og på den himmelske meningen så får vi servert alt mulig godt. Alt som tjener står det til hellig liv og Guds frykt. Og det er slik at hvis den tar et sidesprang, så gjør den det, så det får den jo liv for. Ja. Men vi må holde oss til Skriften. Vi må holde oss til Guds ord. For det er dette som er fasiten. Ja, sant. Legger vi på denne, og dette stemmer, da er det noe gøy. Ja. Men jeg er så glad for det at da jeg ble frelst, så da leste jeg veldig mye Guds ord, for jeg var ung, vet du, og jeg var tent, og jeg var glad for å være frelst. Og da mor og far, de merkte jo det at jeg hadde hørt de frelst. Ja. Men da mor ble jo, hun ble jo løst. Amen. Hun var veldig bekymringsfull. Men så var jeg på møte hos oss privat, og så hadde vi møte til å samle her, og da ble jeg fri. Så hun levde det noen år, men så flyttet over grensen. Men det er godt for alle dem som er frelst, alle som har mottatt Guds nåde, og får kjenne den usigelige og herlige glede som det er å være frelst. Men det er jo en kamp også. En veldig usigelig kamp. Særlig hvis du må gå til kirkegården og være med og senke ungene dine ned i jorda, det er jo helt forferdelig. Ja, det har jeg opplevd. Ja. Men det er jo slik at man hører jo himmelen til. Ja, han var ikke gammel barn. Men slik er det. Men vi som tror, vi skal aldri bli til skamme. Nei, vi skal kjenne at Guds kraft og Guds nåde, den har ikke vært i forgjeves imot med seg apostelen. Nei. Han fikk dette unike møtet på Damaskusvegen, vet du, Paulus, og etter det så, da sier han at han, da var det ikke noe prestasjonen kom med for å forkynne Guds evangelium. Nei, for da hadde han fått opplevd åndens åpenbaring. Og det gis til det som er gammel i Sikkels ord. Ja. Og det vil jeg si, og jeg kjenner at har fått opplevd mye åpenbaring når jeg leste det gamle og den tida Nye Testamentet mot meg. Ja. Men det må gjøre at flere kunne bli frelst, og flere kunne få merke at de trenger Jesus. Men de trenger ikke Jesus i dag, vet du, for det er så mye annet som skal erstatte. Det er så mye motstand og så mye. Men vi ber, og den som ber, han får. Jeg sier alt av oss, når vi har lagt det som kveld, da vi har Guds løfter på vår side. Den som ber, han får. Og da legger vi oss på Guds løfter også. Å, halleluja, da sin sønn veldig søt, står det. Takk og lov og pris for det. Men det er veldig godt å være sammen med deg her i kveld, og kjenne at de er med når jeg sier noe, og kjenner at det er et oppdrift i den hellige ånd her i kveld. Og vi har kjent virkelig at det er veldig bevegelse i ånden i kveld. Og det er vårt store ønske og privilegium, at vi skal ha Guds ord, skal ha fremgang og få makt. Men da er det godt at vi kan la alt dette som har skjedd i livet ligge det bak.
så ser vi framover mot dette himmelske og dette herlige hjemmet. Johannes sier, jeg så den himmelske stad, ny Jerusalem, stige ned fra himmelen fra Gud, prydet som en brud som er prydet for sin brudgom. Ja. Og da vet vi det, også det var. Det var noe veldig der med å få øyen Patmos. Han fikk oppleve fikk så mye sterke åpenbaringer. Ja. Men vi må bare følge med i tid. Og alt så er det under tydning. Ja, i tida. Men da må vi be Herren om åpenbaring i ordet og kunnskap og visdom. Mangler vi visdom, så skal vi bedes i Guds ord. Ja. Det er sånn hva det er, men er det spesielt innen den åndelige verden, da ber vi om det, og så får vi det. Ja. Vi må bare leve i tro. Tro, det er full visshet, sier Guds ord, men det er også en tillitssak. Ja. At det har du, tror du, så da har du veldig store sjanser for å få det. Ja. Men noen er jo der da, og minner om at du har gjort. Ja. Men han har jo ikke sans for deg som hører Guds rike til han sier. Han har jo tapt på alle punkter. Om han gikk til høyesterett, så hadde han gått rett til voksen allikevel. Så slik er det med djevelen. Han bruker alle mulige veier for å få ta knekken på oss kristne. Og ledes inn i fristelser og nederlag. Men Gud er mektig til å gjøre alt. Derfor så vil vi heretter så vil vi huske på hverandre når vi ber under alle forhold, ber med og for hverandre, sier Guds ord, så vi kan bli lekt, men vi skal huske å tenke på hverandre når vi er i sammen nå. Ja, sant det. Ja, jeg tenker, kjenner mine tanker til Vikersund, jeg må innrømme det. Jeg synes de har fått en unik god kontakt. Ja. Om de ser på meg av dere. Jeg synes det er veldig bra, og det er glede i mitt hjerte. Den gleden, den er overvettes overveldende. Jeg vil si jeg gleder meg veldig til å reise hit. Det var ikke før vi skulle reise hit, men så gikk det i boks allikevel. Og bra var jo det. Ja. Men nå er jeg her, ja. Og vi kjenner de livgivende ordene. Amen. Ja. Nei, den visdom vi får i verden, den er jo bra for det profane liv, for arbeidsliv, for å bli ansatt, og på alle mulige tenkelige måter. Men det er ikke noe å stille mot himmelen. Da må vi ha dette ordet her. Da må vi ha Guds visdom og Guds lærdom. Det som vi har opplevd, vi som tror. Ja. For du vet, mange som kan ha 70 og hørt Guds ord i 70 år, og så er de 100. Og de har ikke, de har trodd, ment at de var frelst, og så var de ikke frelst. Nei. De var jo helt åndelig talt døde. Ja. Men slik går det an å være. Det er mange slike som vandrer iblant rekkene som ikke er frelst. Men det er noe de mener selv de er, men jeg tror ikke de har kjent etter om de er det. For der må du jo kjenne at du blir frelst, og få dine synder tilgitt, og at du blir renset i blodet. Ja, du må jo kjenne det. Du må jo merke det, at det blir åpenbart for deg, at nå er slaget over. Ja, nå har du himmelen i vente her, at det, hvis du vil. For nå har jeg seiret på de midtre tre. Jeg døde for deg, minst du enda var synder, og jeg gikk ned i dødsriket, og så proklamerte jeg for åndene. For det står altså, for da er også evangeliet, sier Guds ord, forkynt blant de døde. Da fikk åndene som var i varetekt, de fikk høre at den hadde seier på korset. Alle som var fra Adam til Kristus, helt fra Adam til Kristus. For det var håp for dem også. Ja. Alle dem kunne bli født på ny som ville. Men det var jo en deling der også. Ja. Men det var ingen som skulle passere utenfor korset. For Jesus seiret da gikk han ned og tok inn med seg røveren. Ja. Men tanke det ble en evig himmel for røveren. Han fikk virkelig kjenne at Kristus han døde ikke forgjeves for han. Nei. Han grep til meg en gang, samme dag,
for du er med meg i paradiset. Amen. Ja, og da var paradiset blitt en virkelighet. Ellers så talte de bare om dødsriket. Men nå var fangene fri. Nå var de frelst. Nå var de ført bort over til paradiset. Ja. Nå var det en virkelighet. Og jeg vil si det at det er virkelig godt å være sammen og godt å dele Guds ord. Og jeg vil si det at det var det jeg hadde på hjertet i kveld. Ja. Men jeg har jo fått et budskap i tunger. Ja. Da laskaramento. La carapento circiti masulia saracosiano. Lisaramantia solia sirdi. Svradius quarto u Brasilia musulmo. Lisaria stridu. Crasti valti. Crastamento raca santia vasa. Hør og lytt, Sir Herren. Det er hva jeg har å si deg. Du skal gjøre slik som Maria gjorde. Du skal sette deg ned. Du skal lære meg, sier Herren. Det er i mitt ord du skal finne utveien av disse tingene du har spurt meg om, sier Herren. Jeg vet om alt i ditt liv. Jeg kjenner hver minste krok i ditt hjerte. Og det som er mørkt, sier Herren, der vil jeg at jeg skal få komme inn og få lov å lyse opp også de krokene, sier Herren. Du skal få lov å kjenne og se og smake at jeg sannelig er god, sier Herren. Om du utfører dette jeg har talt til deg, om du gjør det ordet jeg har sagt deg, sier Herren, og går den veien jeg har vist deg, mitt barn, løp ditt hodet og se opp til meg. Og så skal du få lov å kjenne at den veien jeg skal sende deg på, den er åpen, sier Herren, for jeg har gått den foran deg. Og jeg skal lede deg hele veien, og jeg vil, som jeg har talt til deg før, gi deg råd med mitt øye, så ikke du skal fare vill på veien, og du skal få kjenne dem. Jeg skal være lederstjern for deg, for det er jeg, sier Herren. Jeg er den som jeg har sagt meg være. Jeg er, sier Herren, Alfa, jeg er Omega. Jeg er begynnelsen, jeg er enden. Og husk på det du frykter for gårsdagen, men du skal vite det. Jeg er fortsatt i gårsdagen, sier Herren. Sånn som jeg er i dag, vil jeg også være i morgen, så frykt ikke, kom til meg med det som ligger der i gårsdagen, og jeg skal løse deg, jeg skal fri deg ut, og du skal få være, sier Herren, en av mine budbærere. Amen. Barasindo. Halleluja. Makirandian. Amen. Amen. Jesus. Halleluja. Prabasikia. Glogoramantino. Ronia basasia. Jesus, du er veien, Herre. Du er sannheten, og du er livet, Jesus. Herre, rør oss alle sammen, Herre. Vi trenger renselse fra himmelen, Herre. Jesus, skal det gå bra med oss, Herre. Så må vi leve nær til deg, Herre. Og du, Herre, du vil skinne, Herre, igjennom våre liv, Herre. Slik at vi kan få være, Herre, i ditt ord, Herre. Slik at vi kan få tale ditt ord, Herre. For det står den som taler. Han skal tale som ditt ord, Herre. Jesus, jeg takker deg for det vi har hørt her i kveld, Jesus. Og du besigner og broder, Herre, som har stelt seg fram, Herre. Skal du la ham få kjenne, Jesus, at han blir besignet, Herre. Og jeg priser og gjør deg. Takk for hver venn som har kommet hit, Jesus. Rør oss, Herre. Fyr oss, Herre. Og styrke oss etter ditt ord. Amen.